Hei, hei! Det er nå mandag, og det er matchday! Vi skal spille mot Chelsea i dag! Gleder du deg? Jeg har ikke vært der. Jeg har ikke noe glede meg til da. Men jeg gleder meg til å komme hjem og se om du enten er supergira, eller om du er skikkelig lei deg. Nei! Faen, dommeren og bånden! Hva er det dommeren driver med? Men nå, før kamp, så sitter vi i bilen. Vi skal vise dere noe, fordi vi flytter om ikke så veldig, veldig lenge. Og leiligheten vår er veldig snart ferdig. Så vi må bare se om det er noen mulighet for at vi kan komme inn og vise dere. Så det hadde vært kult. Håper dere er like gira som oss. Ah. Yes! Da har det sånn at i morgen så har meg og min samboer 2-årsdag. Da har vi vært sammen i 2 år. Så da skal jeg ut nå i Bergen sin mest eksklusive og fineste butikk. Og se om jeg finner noen fine gaver til henne. Yes, Bråten. Here we are. Det er ikke ferdig enda, men... Her blir det United-themed, gjør du ikke? United-rom hele veien. Så her skal han få lov å sitte og game og lese opp på kamper og alt helt alene. Slipper jeg United-lys og United-plakater i stua, det skal bli deilig. Åh, det blir så deilig for eget rom. Ja, det gjør det. Rever vi inn i det aller helligste. I og med at meg og hun faktisk skal på Old Trafford, så bør vi faktisk et skjerf. Være meget passende. Så det tror vi hiver med. Det må være en god gave. Det hadde jo vært gøy å bare gått for et sånt rolig byggesett. Da kan jeg risikere at det ikke blir 2 nye, for å si det sånn. Og det tar ikke vi sjansen på. Tror vi går for dette her. Da forlater jeg United-butikken godt fornøyd. Litt sært kanskje å sette på en lørdag og skulle ønske at det var mandag, men sånn er det. Det er ikke kamp vi har det. Jeg må vente mandag igjen for å se United-spill, og det er litt kjedelig. Dette er jo som når man må pinne seg gjennom de her landslagspausene. Jesse er ute 14 dager, Trevig er så nedtur. Føler ikke vi har noen andre som han. Ikke alle som kan skryte på seg at de har like mye innsats ute på denne banen. Men det kan i hvert fall han. Derfor er han en av mine favoritter. Er du spennende på hva du får? Ja. Hva tror du at du får? Jeg vet ikke, faktisk. Hvis du skulle... Jeg har ikke ønsket meg noe. Hvis du skulle gjette det. Tyggis. Tyggis? Masse strope tyggis. Vi får se. Er du spent? Ja, jeg er helt veldig spent. Jeg tror det er noe du kommer til å få bruk for. Hvis du har kjøpt kjerter, nå har du klikket deg. Hva har du fått? En 2 års på sjøen, men det er ikke... Jeg vil jo grine. Hva har du fått? Jeg har aldri drikket denne koppen. Hvorfor har du kjøpt dette dritet? Hva er drit? Sånn kan ikke man si. Du kan ikke gi sånn i 2-årsgave til kjæresten din, Henrik. Vi skal jo på tur til Old Trafford. Ja, men dette her er jo sånn du må ha... På Old Trafford? Ja, men det er ikke tur. Ja, nå når jeg var på vei hjem her i sted fra United-butikken, så kjente jeg fikk litt kalde føtter. Det må jeg innrømme det. Så da stakk jeg innom Bjørklund, bare for å safe meg litt, sånn at det ikke blir helt krise. Så da blir det brød og vann resten av morgenen. Såpass ærlig må vi være. Men, da blir vi i hvert fall fornøyd. Hva sa du? Ja, jeg har en gave til. Åh, yes! Det var den jeg ville ha. Få han! Sånn United-øredobber som du ønsket deg. Nei! Wow! Åh, der var den dagen reddet. Nå har akkurat kommet til byen. Skal på puben og se. FA Cup-kampen som begynner om 90 minutter. Da har vi 90 minutter foran oss med. Ja, det blir spennende. Det blir helt vilt. Eller sånn småstress, det er sånn ugen følelse i kroppen. Så lei av å reise for Stamford Bridge uten 3 poeng. Nå heretter skal Nightmare Bridge bli en lykkearena for oss. Vi starter i dag. Kom an! Det her blir så å si Manchester United sin eneste sjanse til å få et trofé i år.
taper de for Chelsea, så blir det ikke noe trofé. Da er det straks kamp, 10 minutter igjen. Vinn eller forsvinn? Kom inn da! Det er viktig, det er viktig å holde etter 90. Hvis du skal holde etter 90, så må du holde etter 90. Ja! Det er bra gjort! Ja! Det er pent, og det er pent! Ja! Yes! Yes! Sånn er det vann! Så er det riktig vann! Ja da! Nettopp 1-0! Ja! Ja til! Jeg får gåse ut, jeg får gåse ut. Jeg sa jo den ringen ikke hadde røya på! Ja, for mål her, ja, for mål! Kom igjen nå! Eller får den mindre i Premier League, enn han fikk i Serie A. Et nydelig takling av en show, matchvinger takling, like som Romero fikk seg en trøtt på. Romero, verdens beste andrekeeper. Mamma! Det meste er med nå. Hva sier han første gang, frue? Fantastisk. Dette er helt crazy! Det beste vi har sett under Solskjær! 45! Vi skal knuse den! Ja! Ja! Yes! 2-0, Solskjær! 2-0! Vi greier det! Fra nå er forbannelsen brutt. Takk Ole Gunnar, og takk til alle spillerne. Champion! United Champions! Ja da! Jeg synes det er så fint å se United spille, for de går inn i duellene for å vinne dem. Og de gir en helt fantastisk innsats. Wolverhampton, det er et godt lag. De slo ut Liverpool. If we don't beat Wolves, I'll run naked down the street. With me. Yeah, with you. Both of us naked if we don't beat Wolves. That's the deal. Men nå så sitter jeg bare igjen med en kjempebra følelse, for vi har faktisk slått Chelsea ut. Og jeg synes ikke noe om Chelsea, så jeg er kjempefornøyd. Nå er 6 dager til vi skal møte... Ja, vi skal møte dem. Dem skal vi faen meg slå. Stemningen er i taket her. Alle er klare. Det handler bare om å vise dem. Man er soleklasse. Ta en sjans, tenk. Ballen kommer.